Men jeg er seriøst rett for at jeg får fordi de er ikke Jeg går. Mine kuker jo her. Jeg vet ikke, men jeg har sånn kopp, og så gjør jeg sånn på den koppen. Han er cirka sånn. Ja, jeg har minket sykt som de får gras og kister. So put your heart